Takk, president. Jeg hørte representanten Asmyhr hadde hørt at statsråden ville gjøre alt statsråden kunne gjøre for at dette skulle bli kjent. Det hørte ikke jeg. Jeg hørte at statsråden ville vurdere hvis det kom en søknad. Og statsråden har også understreket at dette er ingen oppgave for PST, og da tør jeg minne om at det bør kanskje være en oppgave for regjeringen. Fordi det er regjeringen som sitter her, det er statsråden som sitter her, og dette er en sak under overskriften hvis vi skal forstå fremtiden, så må vi også forstå historien. Det er 66 år siden annen verdenskrig, og dette er et område som ikke har vært belyst i den norske historien, og som norsk regjering ved henvendelse til USA kan få ta del i de opplysningene som måtte være av Stasi-virksomhet i Norge. Under overskriften åpenhet i det å forebygge ekstremisme, så burde dette være en opplagt sak som burde vært gjort uten at denne interpellasjonen burde vært nødvendig. Statsråden henviser til 1996 og historien den gangen. Det er mange år siden. 15 hvis jeg ikke tar helt feil. Og dette materialet har altså vært tilgjengelig, og veldig mange land har gjort seg den muligheten ved å henvende seg og fått dette tilsendt. I Tyskland så er det sånn at hver enkelt borger har rett til innsyn i de dokumentene som det østtyske ministeriet for statssikkerhet måtte ha opprettet og arkivert om vedkommende. Mer enn 500 000 mennesker og personer har siden 1992 gjort seg bruk av denne muligheten. I Norge skal vi altså ikke ha denne muligheten. Vi skal ikke ha denne åpenheten. Og i 2011 så må jeg si at det er av den manglende åpenhet som jeg skulle ønske at vi hadde vært foruten. Stasis virksomhet var omfattende, 91 000 ansatte, 189 000 uoffisielle medarbeidere, og det er hevdet i forskningsrapporter at det er mer enn 2 millioner informanter. Den østtyske befolkningen er og var den mest overvåkede. Jeg var i Berlin for kort tid tilbake og besøkte Hohenschönhaus, tidligere et fengsel, i dag et museum. Mange kvartaler, enormt stort, som ikke eksisterte på noe kart, og som hadde torturmetoder og overvåkningsmetoder som de aller verste mot de som tenkte annerledes. Folk bare forsvant. Dette var i Berlin. At virksomheten også i Norge har sitt fotfeste, det understrekes i rapporter som også er fremkommet. Og i dag så er dette materialet tilgjengelig i Tyskland og i USA, men det er altså sånn at denne åpenheten må norske myndigheter fremvise at de faktisk ønsker. At PST antas å ha liten andel av dette materialet får så være, men det er altså regjeringen som sitter her. Og Norge skiller seg også sånn sett ut med den høye andelen informasjoner og rapporter om både politikk og militær og etterretningsvesen. Og det er grunn til å anta at dette var innsidere og i liten grad emigrerte østtyskere som måtte forplikte seg til å rapportere tilbake som gjenytelse for utdannelse eller kjærlighet, ekteskap i Norge. Sett fra mitt ståsted, så forventer jeg at regjeringen tar et initiativ overfor de amerikanske myndighetene for nettopp å få utlevert fra Rosenholz-arkivet. Og det gjelder alle disse 3 kartotekkortene som er omtalt, som nettopp omhandler Stasis aktivitet i Norge. Det er flere begrunnelser for dette. Det ene er at de som eventuelt måtte være berørt, må få anledning til å vite, er jeg omtalt her, eller er jeg ikke? Dessuten så er det viktig etterretningsinformasjon. Det gir kunnskap om vår tidligere historie, og hvordan også vårt land var en del av det vi liker å tenke på som ikke-eksisterende i Norge. Dessuten så er det en viktig historisk dokumentasjon. Det er viktig både for forskere, for presse, men også for allmennheten at vi får tilgjengelighet til dette. Og når så mange som 500 000 mennesker i Tyskland har spurt, så vil det forholdsmessig selvfølgelig ikke være på langt nær så mange i Norge. Men for de det gjelder, er det viktig. Fordi det gjelder for vårt land, som med verdighet kan si at vi har turt å gå inn i alle de forholdene som vi i dag ikke liker å tenke på, at vi får åpenhet om dette. Og regjeringen har et ansvar, og jeg liker dårlig, disse formuleringene at dette ligger ikke inne i PST sitt mandat. Det er regjeringens ansvar at vi fremviser den åpenheten som vi søker å etterstrebe, og som skal prege vårt samfunn.